Fysikk 2, gravitasjon, unnslippingsfart. Unnslippingsfarten er den farten en gjenstand i et gravitasjonsfelt må ha for at den skal komme ut av gravitasjonsfeltet. Og vi snakker her om startfarten, her kalt V0, som gjenstanden har ved bakken i det han blir skutt ut. Vi kunne tenke oss at dette gjaldt en rakett som blir skutt ut ifra overflaten på en planet som har massen stor M og radius R0. Dersom V0, startfarten, er stor nok, vil raketten ha stor nok energi til å komme helt ut og unnslippe planeten sitt gravitasjonsfelt. Den totale mekaniske energien til raketten rett etter oppskyting er summen av kinetisk energi og potensiell energi, altså 1/2 mv² V0 i andre, der liten m er massen til raketten og V0 er startfarten, minus gamma stor M ganger liten m delt på R0. Kinetisk energi pluss potensiell energi. Den potensielle energien går mot null når R går mot uendelig. Den minste startfarten raketten kan ha er en startfart som er akkurat så stor at når den potensielle energien er lik null, er også den kinetiske energien lik null. For at raketten skal unnslippe gravitasjonsfeltet, må altså startfarten være så stor at den totale mekaniske energien må være lik null. Altså at summen av kinetisk energi og potensiell energi er lik null. 1/2 mv² V0 i andre minus gamma stor M liten M delt på R0 skal være lik null. Hvis vi løser denne likningen med hensyn på startfarten V0, så ser vi at V0 må være lik kvadratroten av 2 gamma stor M delt på R0. Vi ser at det eneste størrelsene som avgjør unnslippingsfarten, det er massen stor M til planeten og radiusen til planeten R0. Unnslippingsfarten fra jorda, altså den farten raketten må ha ved jordoverflaten, finner vi ved å bruke massen til jorda, 5,972 × 10¹⁴ kilo, og radiusen, middelradius til jorda, 6,321 × 10¹⁶ meter. Vi setter inn tall i formelen og får at unnslippingsfarten fra jorda er 1,12 × 10¹⁴ meter per sekund, eller 11,2 kilometer per sekund. Det er verdt å merke seg at i denne beregningen har vi ikke tatt hensyn til luftmotstand, men ved en så høy hastighet så er luftmotstanden ganske betydelig. I virkeligheten så vil en rakett skutt ut fra jorda holde en lågere fart til å begynne med, og først når en kommer et godt stykke ut i atmosfæren der det er liten luftmotstand, vil farten øke og etter hvert nå unnslippingsfarten.